tilbake. Jeg overrasket en hel verden med å faktisk klare første runde i Fall Guys. Nå skal vi se hva vi skal gjøre i denne andre omgangen, hvor bare de beste. Hva er det vi skal gjøre her? Er det bare om å gjøre å leve? Jeg er jo ikke den største proven her. Oi, oi, herre min hatt! Hvor er... Jeg svever! Men hva, hvordan er det man gjør det her? Oi, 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 oi! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre her. Jeg bare prøver å leve så lenge jeg kan. Og dette går jo bra. Jeg slår meg litt innimellom. Men jeg er grønn. Og jeg er hard og tøff. Det er ingen som har blitt eliminert enda. Det er oppe til fyr på skjermen. Oi, se så flink jeg er blitt til å hoppe. Jeg hopper jo høyt, men hvor i all verden skal man bare springe rundt og leke her, eller? Jeg skal prøve å få blomster. Hvor er det blomster enda? Er det de der boblene vi skal ha, eller? Det er visst mange blomster her, og jeg har ikke skjønt poenget med det, så jeg ligger jo da langt etter, og det ser jo ut. Og jeg har bare to blomster, og det kommer jo ikke til å holde til en... Kom igjen! Jeg kanskje klarer den der, da. Nå har jeg 4, jeg må ha 15 blomster, har jeg skjønt nå. Jeg må ha 15 blomster for å klare meg, og dette her ser jo ikke bra ut. Jeg må prøve å komme meg dit, blomsten her. Oi. Da får jeg ta så... Og så... Dette her var ikke noe bra for meg. Dårlig start. Jeg skjønte rett og slett ikke hva jeg skulle gjøre. Og da blir det sånn. Da er det goodbye for meg. Ha det bra. Der hoppet jeg. Takk for følget.